svarer Line Ellertsen opp med nøyaktig samme underarm. Ja, 3-2 da. Liten forskjell på nummer 3 og nummer 7 på tabellen. Hvis jeg skal kode mot Sankt Halvard 21-17, Fyllingen mot Kolstad 20-20, 2 til Kolstad, Lille 18, og Halden mot Elverum er 16-22. Det er litt spennende med herrene, for det er siste runde til herrene I dag. Ja, det står med en sluttspillplass for Drammen, gjør det ikke det, eller? Ja. Fra Lille. Ja, scoring ned av Lisa Kristensen, hennes femte og ja, uavgjort da, 5-5. Søstreduellen. Ja. Nummer 18, Alisha Sakarska. Ja. Det er godt underhjemskuddet av Line. Jeg sitter og ser opp. Det var en annen igjen som satt og kikket opp på lista til glassverket. Et mål. Det gjør jeg ikke. I hvert fall ikke på første forsøk, men andre forsøk gjorde jeg det. Og det blir godkjent. Måtte ha to forsøk. Tonje Ja, da blir det ikke noe krig I din familie, og det gøy, en hilsen til Bergen og all slekt der. Og da jeg bare oppsummerer og si at neste kamp her fra Drammenshallen blir neste fantastisk god kveld. Åh, det godt underhjemskuddet av Line Bjørnsen. Det var en annen som satt og kikket opp på listet til glassverket. Det var en annen som satt og kikket opp på